Det er veldig mye jobb som skal gjøres rundt det tema som denne konferansen kretser rundt. Og først av alt, veldig takk. Gunnar, hvor er den? Ikke akkurat du, Gunnar. Gunnar Lien. Akkurat nå var det Gunnar Lien. Der er Gunnar! Veldig takk til Region Sør og alle de ved siden av deg, Gunnar, som jobber aktivt, tatt initiativ og stå på i forhold til by-byutvikling, sykkel og så videre. Veldig verdifullt, selvsagt, for Region Sør, men svært verdifullt for Vegvesenet og også for landet, altså. Det høres litt høytidelig ut, men også for landet. Så er det sånn at han har en sjef som er like engasjert, han, Kjell Inge. Han var jeg borte for en times tid siden, så han står på en talerstol nede i Sandefjord. Så livet som veidirektør og sånn, det er ganske vekslende. For der var du liksom helt på ur-Vegvesenet. Da var en konferanse som hadde den betegnende titelen «Stein i vei». Da er du liksom helt på urfolket, altså. Så vekslingen er der. Så det som vi skal snakke litt om nå, det er Nasjonal transportplan, og da naturlig nok i all hovedsak rettet mot byene og de utfordringer vi har der, som er veldig, veldig kraftige. Så er vi da litt rann formaliteter først. Denne her var noe som sa kom til virke. Da blir det en liten kunstpause på ett minutt når jeg finner frem mitt eget utstyr. For den er logisk til og med, skjønner. Skal vi se. Skal vi se om ikke vi får til dette her. Skal vi se da? Nei. Er du sikker på denne PC-en er i orden? Ja, ja. Den virker jo ikke akkurat sånn. Der ja! Her ja! Se her! Neida! Skal det bære såpass, vet du. Sånn, skal vi se om vi får det til å funke nå da. Skal vi se. Vi skal prøve å få til noen flere bilder etter hvert også. Vel, litt om formaliteter rundt Nasjonal transportplan. Veldig mange av dere kan dette her, men likevel. Nasjonal transportplan er en plan for all transport i Norge, og både infrastruktur og investeringer, men også mer og mer en plan for hvordan man totalt sett skal innrette transport. Arbeidet med Nasjonal transportplan foregår jo på den måten at transportetaten i Jernbaneverket, Kystverket, Statens Vegvesen, Avinor, vi danner da en styringsgruppe, de fire direktørene der, og som da ansvarer for å legge frem et forslag til en transportplan ut fra et oppdrag vi har fått av regjeringen. Dette forslaget la vi frem for drøyt 14 år siden, og så da forslag for plan 2014-2023. For i forhold til tidligere, dette er fjerde planen, så har det vært noen endringer. For det første fikk vi et sånn todelt oppdrag. Vi fikk først et oppdrag om å utrede hva som er utfordringene våre, og så fikk vi da senere et mer konkret oppdrag. Ja, basis i dette, hvordan foreslår dere at vi innretter oss, innenfor også ulike økonomiske rammer. Og så fikk vi også da de overordnede transportpolitiske målene, som vi for så vidt har hatt lenge, og som er viktige nok, men som jo er rimelig generelle, nemlig at vi skal innrette en transport for god framkommelighet, sikkerhet, minst mulig miljøbelastning og universelt utforming. Vi fikk som nevnt økonomiske rammer også, og skal vi se, Gida, de hadde vi ikke med de her da? Nei, skal vi se, du skjønner at jeg har holdt et annet foredrag før i dag. Så da går vi rett på utfordringene, og så når vi da ser på transport i Norge i dag, hvilke utfordringer er vi da står overfor? Og da er det særlig tre svære utfordringer vi står foran. Det ene er globaliseringen. Verdenshandelen er femdoblet siden 1980. Ser vi fremover, så regner vi med at verdenshandelen vil øke med ytterligere 60% fram mot 2040. Dette gir også en enorm vekst i transport, førsterekke selvsagt til fra Norge.
men også i stor grad hvordan vi innretter transport i Norge. Både i forhold til kvantum, naturligvis, men også i forhold til innretting, presisjon, for eksempel. Fordi at veldig mye av dette er jo innsatsvarer i en produksjonskjede, som forutsetningsvis skal være veldig presis i forhold til neste ledd. Det betyr også veldig mye for byene, for veldig mye av dette er jo varetransport. Og dette dreier seg jo da stor grad om handel. Og da er det et sånt poeng som er ganske viktig, og det er det at den delen av transporten som er varedistribusjon, ja, det er en bytransport som vi på ingen måte, skal vi si, kan komme ut av. Og det er også en transport som er særingen på den måten, at den i veldig stor grad er bilbasert. At det kan etter hvert brukes andre drivstoffformer og så videre, ja, det er mulig. Men vi må ha med oss det betydelige poenget at desto mer byene vokser, ja, så vil også denne godstransporten vokse og være en viktig del vi må ta hensyn til og ha med i planleggingen utover det som er på persontransportsiden. Dette er den ene store utfordringen. Den andre store utfordringen er befolkningsveksten. Og den er veldig, veldig kraftig. Om i dag er det 16, er ikke det? 16. mars? 15. mars? 15. mars er det. Om 4 dager så inntreffer dette her. 19. mars. Sier beregningene at vi passerer 5 millioner mennesker. Om det er da noen som fødes eller noen som vandrer inn i Norge, det er ikke så godt å vite. Går ut fra antallet så er det det siste, altså sannsynligheten er størst for at det er en innvandrer som blir nordmann nummer 5 millioner. Men vi ordner det kanskje litt til på en annen måte, vet ikke jeg, men i alle fall så skjer dette her beregningsmessig 19. mars. Det som er et viktig poeng å ha med seg her, det er at den streken der, da passerte vi 4 millioner. Det gjorde vi i 1975. For 37 år siden. Hvis vi ser på den streken der, det er når vi prognoserer at vi passerer 6 millioner. Og det kommer vi til å gjøre i 2028. Med andre ord, vi brukte 37 år på denne millionen, og vi tror at vi kommer til å bruke 16 år på den neste. Det sier noen enorme veksttakten. Norge er blant de landene i Europa som vokser suverent fortest. Bare 2 land i 2011 hadde sterkere relativ befolkningsvekst enn Norge. Hvilket tror du det, Morten? Hvilket land tror du det var? Hvor ble du av? Absolutt ikke. Du er heit på jorda, altså. Du er heit på jorda, altså. Nei, det var det ene landet. Skal jeg hjelpe deg litt på vei, da? Det var Luxemburg, stormakten Luxemburg. Hvorfor vet jeg fankeren? Men den andre, det var altså Tyrkia. Og det viser også at vi har ikke så vanskelig for å forestille oss at det er litt spesielle omstendigheter, kanskje knyttet til disse landene. De sier at Norge er helt på topp, altså, i befolkningsvekst i Europa. Og dette er en veldig ny situasjon. Det denne befolkningsveksten består av, det er jo i betydelig grad innvandring og fødselsoverskudd. I fjor innvandret netto 50 000 mennesker til Norge. Inntil 2005 så hadde vi aldri hatt et år hvor det hadde innvandret mer enn 20 000 mennesker. Det er nærnaboene som er de viktigste innvandringslandene. Det landene som innvandrer flest fra er Polen. Hva tror dere er nummer 2? Nei. Det tipper alle. Sorry, nødt til å skuffe dere, altså. Det er nummer 3. Nei. Er ikke det, altså. Et nytt forsøk for dere nå før jeg sier det. Men bare et. Nei! Ja, Litauen! Det er riktig, altså. Det som er betegnet her, det er altså, skal vi si, de relativt nye EU-landene, med Polen på topp, Litauen nummer 2. Og så er det riktig som noen sa, Sverige er nummer 3. Men poenget er jo at dette er arbeidsinnvandring. Og arbeidskraftinnvandring. Og det som er veldig sannsynlig, sier forskerne, det er at det fortsetter. For det fortsetter, altså det som jo er basis for arbeidskraftinnvandring, det er jo rett og slett 2 drivere, er veldig enkelt. Det er jo forskjellen. Og så boreledes er det i Norge i forhold til andre land. Det er jo en driver i seg selv. Og det andre er jo ledigheten i andre land. Det er jo de 2 driverne. Og da ser man, altså den siste ledigheten, vel, det kan forandre seg noe, men man regner med at med Norges stabile økonomiske situasjon og utvikling, ja, så vil fortsatt forskjellen være der og gi insentiver til denne arbeidskraftinnvandringen. Så kanskje fra nye land, men fortsatt sterk. Den andre delen er fødselsoverskudd. I fjor så ble det født ca. 16 000 flere barn enn antall mennesker som døde i Norge.
Men det hadde to sammenhenger. Det ene var at norske kvinner er relativt veldig fruktbare i Europa, og som føder mange barn. I fjor så fødte norske kvinner gjennomsnittlig 1,88 barn hver. Og det er veldig høyt. Altså, det. Hvordan man får helt til det er jeg litt usikker på, men, men det er mulig det må flere til for å få dette til å gå opp. Men i alle fall det er noen få land som ligger høyere, men ikke mange. Et land som Irland for eksempel ligger litt høyere. Da kan man se at det ligger noen sånne forklaringsvariabler som man uten videre ser. Men Norge ligger veldig høyt. Og en av grunnene til at vi ligger høyt, det er at vi har relativt gode ordninger, velferdsordninger, kombinert med arbeidslivet. Og ganske gode relasjoner relativt til arbeidslivet sånn sett. Men det mest viktigste her i forhold til den befolkningsveksten er jo at vi blir jo så veldig mye eldre. Dere har jo sånn kjempeflaks at når dere skal høre på meg en sånn trekvarters tid nå, så kommer vi alle sammen som driver med det til gjennomsnittlig få forlenge levetiden vår med drøyt 10 minutter. Og det er jo bare å fortsette så lenge som mulig. Statistisk sett så er det sånn nemlig at for hvert femte år vi lever nå, så får vi et år lenger levetid. Det er noe av den kraftigste levealderforlengelsesperiode vi har hatt. Det er noen forskere som mener at av de babyene som fødes i dag, så kommer halvparten til å oppleve å bli 100 år. Da blir det ikke noen brev fra kongen eller noe sånt, for det blir jo alt for mye travelt, men det sier også veldig hvor fort dette går. Altså. I 2040 så vil det være dobbelt så mange mennesker i Norge over 67 år i forhold til i dag. Og hva er alt dette her forteller oss egentlig? Jo, det forteller oss jo at vi blir både veldig mange flere, og vi får også noen andre utfordringer, fordi relativt sett veldig mange flere av oss blir eldre. Men så er da spørsmålet, hvor er vi kommer? Jo, disse menneskene kommer nesten utelukkende i byene. Hvis dere ser på det kartet til venstre der, de røde ringene er befolkningsvekst, desto sterkere rødfarge, desto kraftigere vekst, og desto større ring, desto flere. Og de andre blå ringene, det er relativ nedgang, og da igjen med samme relasjonene. Og da ser dere at det er jo noen blå ringer der, men de er små. Og det er ikke veldig dominerende i bildet, så mesteparten av Norge, hvis du ser bort fra byene, vil få en rimelig stabil befolkningsutvikling. Men det er også viktig at infrastrukturen innrettes sånn at du kan legge til rette for at den blir stabil og ikke går ned. Så der ser du den ene utfordringen dette gir. Den andre med byene, den veldig, veldig sterke veksten, den gjør jo at vi der får en kjempeutfordring som vi må håndtere. Og det gjør jo dette med byinnretting og sånn, det gjør jo dette så utrolig mye mer meningsfullt å jobbe med. Sterkeste befolkningsveksten, relativt sett, kommer vi til å få i Stavanger-området. Men det er jo åpenbart at vi har den kystlinjen her, er veldig sterk, altså fra Bergen og opp til Oslo. Så ser vi at vi er liksom mer sånn lokalt her i Trondheimsområdet, naturligvis, Bodø, Tromsø. Men vi ser også byene over hele landet. Og den er veldig sterk. I fjor så vokste folketallet i Oslo og Akershus med 65 mennesker hver dag. Sånn grovt sett to nye skoleklasser i uka hver uke i Oslo og Akershus. 25 000 mennesker gjennom hele året, nye. Tilsammen tilbakela de noe grovt sett 25 millioner reiser. Med kollektive midler, relativt sett. De gjorde ikke det, for det var ikke plasser. Men i alle fall, da ser vi også den enorme veksten. Jeg bruker veldig mye tid på det, fordi dette er altså helt nytt. Dette er helt annerledes enn når vi gikk igjennom og la fram forrige transportplan. Og det kommer også av den veldige kurven vi ser her, og man tror de vil vedvare. Den tredje store utfordringen er den økonomiske veksten. Siden 1996 har kjøpekraften på gjennomsnittsinntekt i Norge økt med 50%. De fleste av oss i dette rommet har opplevd 1996 og 2011, og vi står akkurat nå og lurer på hvor søren har vi gjort av de penger. Men selv om vi kan lure på det en stund, så er det sant. 50% mer å rute med, faktisk, fra 1996 til i dag. Og ser vi fremover igjen til 2040, litt lengre enn transportplanperioden, men likevel, så sier prognosene at vi vil få en vekst i kjøpekraften på 66% på gjennomsnittsinntekt fra dagens nivå.
Og da det som mange av dere vet, antagelig til og med bedre enn meg, det det at enkle transportmodeller for lengre personreiser, nå snakker jeg om det, sier at du kan gjøre et anslag på befolkningsveksten i prosent, pluss en tredel av den økonomiske veksten. Så er jo ikke kjøpekraft og økonomisk vekst det samme heller, men det for dette bildes vedkommende, så la oss bruke det. Godt nok. Og da det sånn at befolkningsveksten vil også øke med ca. 28% fram mot 2040. En tredel av 66, det behagelig enkelt å dele på tre. Og 22 og 28 lar seg gjøre det også, i huet. Da det sånn at faktisk så vil vi altså få en økning i lengre personreiser på rundt 50% fram mot 2040. De kortere reisene følger jo i betydelig grad arbeidsmarkedet og befolkningsveksten. Men det jo ikke småttere i det vi snakker om, fordi at der jo relativt sett basis så mye høyere. Sånn at når vi da snakker om en vekst av befolkningen på 28% og en relativt sett enda sterkere vekst i den arbeidsdyktige alder, selv om vi får med flere eldre, så vil innvandringen sørge for at du liksom på en måte opprettholder en veldig sterk andel av befolkningen som i daglig arbeid, som da, skal vi si, produserer daglige arbeidsreiser. Så her ser vi altså et utfordringsbilde som vi må bruke rett og slett nå mye tid på å få omgivelsene våre til å se. For det forutsetning 1 for det vi skal gjøre fremover. Og det altså forutsetning 1 for å forstå noe av hva vi både må og skal gjøre fremover. Og ser vi da på utfordringen, så behøver ikke bruke en kalori på å se at det byene som da vi må først og fremst ha fokus på. Og ser vi da litt på noen av byene, så det jo sånn at de jo veldig ulike i utgangspunktet. Det må vi ha med oss da, når vi skal liksom starte her. Det jo bare én by i Norge som har kollektivtransport. Men det. Det bare Oslo vi har kollektivtransport av noe omfang. Og vi ser jo her veldig store ulikheter mellom Oslo, på den ene siden til venstre, Bergen, Trondheim og Stavanger i midten. De ikke helt like de heller, men de er ikke så veldig ulike hverandre heller. Og de øvrige, der jo... De øvrige er jo forskjellen store, men likevel. Men vi ser her at utfordringsbildet i nå-situasjonen jo veldig ulikt. Men vi skal ha med oss en 2-3 ting som ganske overleit, og det det at noe av dette fungerer jo. Altså, vi må ha lov å si, jeg skal komme litt tilbake til det, men vi må ha lov å si at kollektivtransporten i Oslo, den fungerer inne i Oslo. De største utfordringene i øyeblikket har vi til fra Oslo. Men i alle fall, det sier noe om den starten vi har. Og så spørsmålet, hva vi da må og skal gjøre fremover? Da har vi i Nasjonal Transportplan sagt som så at veksten i byene må tas kollektiv, gåing og sykling. Jeg vet ikke om noen av dere kanskje synes at det en litt sånn litt lite ambisjøs målsetting. Men det det ikke hvis man begynner å tenke gjennom den altså. Den veldig kraftig, hvis du begynner å tenke gjennom det. Og vi hadde det en slags moden diskusjon i styringsgruppa for Nasjonal Transportplan, hvorledes man skulle formulere målsettingen. Fordi at i noen av byområdene så jo ikke dette en tilstrekkelig ambisjon. Det ser vi jo rett og slett, får vi nesten bevist, om ikke daglig, så alt for ofte. Og med det så mener jeg at i en del by- og byområder, så overstiges jo grenseverdiene når det gjelder lokal luftforurensning på en sånn måte at vi ikke kan leve med det på sikt. Og det betyr jo at denne ambisjonen ikke god nok der. Så det finnes områder der den eneste mulige målsetting faktisk, rett og slett på grunn av helseutfordringene, så velger vi å se det sånn, at biltrafikken må ned i noen byområder. Det vi fullt på det rene med, selv om vi har formulert målet på den måten. Vi har også sagt tillegg at det må ned i noen områder. Og vi hadde en lang diskusjon på, burde vi da gå fra den målsettingen og til en målsetting om at biltrafikken skal ned? Og vi landet altså som dere ser der. Også fordi, som jeg viste i forrige bildet, utfordringsbildet rimelig ulikt. Så selv om vi også mener klart at biltrafikken må ned, i deler av, kanskje store deler av Bergen sentrum,
så det ikke riktig nødvendigvis å mene det om noen andre byer uten å navne dem nå. Derfor har vi landet på den målsettingen der. Og den minstanten med det vi ser av utvikling på folketallet med videre, så den i alle fall med det tillegget jeg ga Lagnes da, ambisiøs nok. For det betyr jo at veldig mange av de som der i dag, de må jo også endre adferd. For at det teoretisk, hvis du tenker deg det teoretiske bildet, de nye som kommer gjennom innvandring, gjennom fødselsoverskudd og så videre, de må jo få lov å kjøre litt bil, jo. Bittelitt rann. Men skal jo ikke mer enn litt til for at du da må endre adferd også på de som der nå, over til kollektiv gåing og sykling, for å få det regnestykket til å gå opp igjen. Så jeg vil understreke at ambisjonen er veldig sterk. Og da det klart det at hvis vi ser videre på hvordan man skal få til dette her, så er det helt avgjørende viktig at vi satser kraftig på kollektivsiden, men så som nevnt, også på gåing og sykling. Og for å få til det, så er det jo svært sentralt at byene setter seg ambisiøse mål. Og de må ha som mål, altså de har ikke noe valg på dette med mål i forhold til lokal luftkvalitet. Vi kan ikke operere i Norge som at vi har en valgfrihet på det lenger. Der er det en must-situasjon. Og derfor så må man begrense biltrafikken i noen områder. På sykling så mener vi at det er realistisk med et mål på mellom 10-20% når det gjelder reiseandel, og et mål for gående på 20-40%. Vi må innrømme at når det gjelder dette med gåmål i forhold til Nasjonal transportplan, så har vi ikke satt noe bestemt gåmål. For det er å gå ut til folk med gåmål, det er en krevende øvelse altså. Fordi at vi har liksom en sånn undersøkelse som sier da at jeg tror det er 16% som ikke går i det hele tatt. Det er ganske vanskelig å kommunisere det altså. For det vi mener, det er at det ikke går i en reisevaneundersøkelsesforstand. Det er jo det vi mener. Men det er ikke helt sånn alle andre oppfatter det. Det er du og jeg og tre andre som skjønner hva vi mener altså. Så hvis vi sier at det er 16%, det går ikke det hele tatt. Så er liksom det neste spørsmålet, er de lam? Men det er nesten sånn. Så det er veldig krevende å kommunisere et mål for going. Men ikke desto mindre viktig å få opp gåingen og få opp sykkelandelene. Og det er jo transportmessig nødvendig, men det er jo også selvsagt nødvendig, ikke minst i en forurensningssammenheng. Og det er jo også en annen ting som er helt avgjørende, og det er jo folkehelsa. Og derfor så er det grunn da til å ta dette på rammest alvor, og sørge for at vi kan tilrettelegge på en ordentlig måte. Og det er klart, arealbruken er da det utgangspunkt som vil bestemme veldig mye av dette, ikke minst på lang sikt. Ser vi litt på sikt, så er det jo sånn at arealbruk, det er jo all transportsmor. Når vi har tilrettelagt arealbruken, ja, så har vi også i stor grad bestemt transporten. Det er, jeg tenker ofte på det når jeg en gang iblant kommer hjem. Jeg bor i Vestby. Og der er altså Vestby kommune sør for Oslo. Der er altså noe som med en viss velvillig kan kalles sentrum i midten. Man ikke betyder velvillig for å få det til, det er fordi stasjonen er der, det er derfor det heter sentrum. Og så er det da et jordbruksareal rundt der, 2-3 kilometer, og så bor folk utenfor der igjen. Fantastisk også. Det er altså, du har generert transport for evig tid, ikke sant? Evig tid i alle fall så lenge de boligene er der. Og det er altså et godt eksempel på hvordan vi ikke skal gjøre det. Og der ser vi altså nå at dette her blir bedre. Fortsatt må henge litt i Vestby. Jeg ser at i dag bygger vi boliger i rundt det sentrum, og kanskje til og med klarer å skape et ordentlig sentrum. Men dette er avgjørende viktig i et lengre perspektiv. Vanskelig, ikke minst også av jordvernsmessige grunner. Men her må vi bare trå på gjennom regionale planer, interkommunale planer. Og det er viktig at staten er et godt forbilde. På kollektivsiden så er det sentralt at vi får til kvalitet og kapasitet. Og det er litt sånn at når vi får til det,
ja, så får vi også svarene. På den måten at hvis du ser litt på, Oslo nå, skal komme litt tilbake til Oslo konkret, men det ikke noe tvil om at den veksten på rundt 35% vi har hatt på kollektivsiden i Oslo siden 2004, at den har, et resultat og et svar på en, relativt god satsing når det gjelder innretting av kollektivtransporten i Oslo. Så at det, en aktivt arbeid her er, selvfølgelig nødvendig og gir, resultater. Vi har jo et godt eksempel her med bybanen i Bergen, vakre veierspris. Og der er en interessant ting man kan gjøre. Det noen av dere som har reist med bybanen i siste? Ja, du har gjort det. Da lurer jeg på om du har gjort et lite eksperiment som jeg var litt med på her. Og det er å telle antall bygningskraner som er langs den, langt der det er 10-11 kilometer trasen her, ikke det? 10, ja. 10,8, ja. Det var ikke så langt, den var 10-11 da. 9,8, ja. Ja, det var et stykke nå. Men i alle fall, mange bygningskraner har du langs den snaue mila. Du har altså for øyeblikk, tror jeg det er 14. Og det er ikke småtti, altså. Og hva, det forteller oss jo en mengde, og jeg behøver ikke resonere oss gjennom det, fordi at vi har skjønt alle sammen allerede. Og det er fordi at dette her skaper altså noe som man regner med blir varig. Det, det er liksom ikke noe som kommer til å forandre seg med det aller første. Og det er en svært viktig side ved den type infrastruktur for kollektivtransport, at det gir på en måte en stabilitet i forhold til hvordan man tenker byutvikling. Og det er en sentral side når vi nå skal jobbe videre med, bane og, bussystemer som må utvikles. Vi jobber videre med bybanen i Bergen. Og så er spørsmålet hvordan vi skal innrette oss videre i andre byer. I Oslo så er det helt åpenbart nødvendig å fortsette infrastrukturbyggingen. Ny tunnel gjennom byen, Fornebubane, Ahusbane for eksempel. Dette er svært viktige ryggrader for å kunne håndtere kollektivtrafikken. Men det er like viktig da, at vi får til attraktive knutepunkter. Igjen så har vi jo noen eksempler på at dette ikke er så aller verst, men vi har masse igjen å utvikle. Sørge for også at det er et knutepunkt som kan fungere i forhold til gående og syklende. Og der har vi igjen en situasjon som vi nok kommer til å møte sterkere. Altså. Dette med innfartsparkering kontra utvikling av, områder med arealer til bolig og næringsformål. Ser det ganske tydelig rundt Oslo at du får en slik interessekonflikt. Nå ser vi noen steder der vi heldigvis ikke har en sånn interessekonflikt. Og der vi, kan, skal vi si, utvikle blant annet innfartsparkering. Vet ikke rundt Oslo om noen av dere kjenner til Sonsveien stasjon. Det er altså en total place of nowhere. Men der det egner seg utrolig godt til parkeringsplass, for det egner seg ikke noe annet, liksom. Og da, er det jo fint, men det er også de færreste stedene det er sånn. Og derfor så får du den konflikten, og den må vi håndtere. Og for menn i valget så bør byutviklingen i stor grad vinne i det lange løp. Jeg var litt inne på sykkelstrategi. Den har vi pusset litt på nå i forhold til denne transportplanen. Og vi ser jo et stort potensial i byer og tettsteder. Her er det sånn at sykkelbyen i region sør, de viser absolutt vei. Vi ser jo en del bra resultater, og så ser vi fortsatt et betydelig potensial å gå på. Og det er rett og slett å jobbe, altså. Og nå vet vi en god del av oppskriftene, men vi må få til en samordnet, innsats. Gå-strategien. En spennende nyutvikling. Vi kom jo med en nasjonal gå-strategi for første gang nå for noen måneder siden. Og der igjen, å kunne tilrettelegge for gående, men igjen, en motiveringsjobb. Jeg merker det som det er rundt i noen politiske miljøer, og så sier jeg at nå har vi gitt ut en gå-strategi. Da hender det at noen sier, tror du ikke at vi kunne det fra før, liksom? Og der har vi en motiveringsjobb å gjøre, at det er liksom ikke bare at det handler mye om tilrettelegging, og så tror jeg at vi ikke ser det enkle poenget som går på at det å klare å erstatte 2% da, av reiser er ekstremt mye og svært viktig for totaliteten. Jeg sier ikke at det skal være målene våre, men jeg bare sier at relativt små andeler her gir veldig mye effekt. Og for å få til det, ja, så er vi nødt til å tilrettelegge på en langt bedre måte. Et svært tungt element i, arbeidet med Nasjonal transportplan har jo vært at bypolitikken må bidra til å redusere klimagassutslippene. Faktisk også fordi at
å få til det noe vesentlig omfang utenfor byene, altså en reduksjon, er veldig krevende. Når du skal kombinere det med at vi i dette landet fortsatt skal ha en befolkningsstruktur over, eller befolkning over hele landet. Fordi at det, de som sier at det er få alternativer til biltransport i mer grisgrendte strøk av landet, de har jo enkelt og greit rett. Det er også sånn at selv om vi klarer å erstatte en god del av gummihjultransporten eller gods over på skip og bane, ja, så vil det bli en veldig mye transport på gummihjul under forutsetning at vi vil ha en, et bruk av dette landet og de arealer vi har omtrent som på dagens, i dagens situasjon. Og det innebærer det der at det vi må gjøre på klimasiden, det må vi faktisk relativt sett gjøre i enda større grad i byene. Det blir regnestykket. Og derfor så er vi helt nødt til å lykkes med bypolitikken hvis vi skal være i nærheten av å nå de målene som er gitt gjennom klimaforliket. Og da er det sånn at det klimaforliket som vi baserer oss på nå, det er jo da en reduksjon av, på mellom 2,5 og 4 millioner tonn CO2-ekvivalenter innen 2020 fra transportsektoren. Og det er ganske tungt det altså. Men vi er nå styringsgruppa av Nasjonal Transportplan, mener det er mulig gjennom veldig mange enkeltstående tiltak, der ikke minst håndtering av byene er helt sentralt, der du gir restriksjoner i forhold til biltrafikken og så videre, og der du med en mengde andre relativt sett mindre tiltak på jernbanesiden og så videre, så er det mulig. Men hvis du skal klare det, må du inn med kraftige restriksjonstiltak, og det er jo sånn at desto sterke virkemidler, desto mer effekt omvendt. Skal du ha effekt, så må du inn med sterke virkemidler. Men igjen, basis vil være å håndtere byene på en ordentlig måte. Så også når det gjelder miljøsida, er klart det at det som vi nå ser i forhold til utviklingen av nitrogendioksid, dieselbiler, det er vi ikke akkurat spesielt mye glad for. Altså. Det skulle vi gjerne vært for uten den, skal vi si, kall det gjerne feilanalysen som ble gjort der for en del tid siden. De kan godt forklares, også, men det hjelper oss jo ikke i dag. Og derfor så har vi en utfordring som har blitt større enn det vi trodde. Også en betydelig utfordring på svevestøv, og vi ser jo også at utviklingen, når den blir overlatt av seg selv, så ser vi at det går litt gærne veien. Altså. Med det så mener jeg for eksempel at sist vinter så vi mer piggdekkbruk enn tidligere. Og jeg på en måte er litt lei meg for det. For jeg skulle gjerne sett at dette hadde hatt en utvikling som var positiv gjennom en bevissthet som ga resultater. Det hadde vært mer ålreit det enn at vi må gå inn med hardere virkemidler for å kunne få det til. Men det ser ikke ut som vi har noe særlig valg på den siden. Støy, også et veldig, veldig viktig område, men der du nok må gjøre mer i forhold til konstruksjon, i forhold til vedlikehold, i forhold til dempingstiltak, enn du kan gjøre i forhold til rene restriksjonstiltak. Så har vi ganske mange positive ting på miljøsida. Jeg har store forventninger blant annet til det prosjektet vi har startet sammen med Riksantikvaren i forhold til nasjonale gater og plasser, og så for at vi da skal få mer levende, pulserende byer i Norge. Vi er jo litt på vei til det, men jeg tror vi har mye igjen å gå på der. Universell utforming, det er bra for alle, og der har vi også en sånn porsjon med dårlig samvittighet, og her har vi noe å gjøre. Det er jo sånn at vi alle sammen er litt handicappet. På hver måte, har jeg nesten sagt. Noen ganger litt sånn på samme måten. Noen av oss har jo litt dårlig syn, for eksempel. Det er jo et handicap i og for seg. I alle fall så er det sånn at vi alle, nesten alle, har gevinster av tilrettelegging. Det finnes veldig få mennesker som er så suverene at de ikke har en liten gevinst av en tilrettelegging. Og det betyr at veldig mange får en liten gevinst av en tilrettelegging. Kall det gjerne universell utforming da. Og så er det da noen som får en svær gevinst. Men i sum så blir dette veldig bra. Og det betyr jo da at samfunnsøkonomisk sett så er dette veldig bra. Og da kan man spørre seg selv, hvorfor gjør vi ikke mer av det? Og det er ikke enkelt å svare på, bortsett fra at vi må bare si at der er vi litt for dårlige. Altså, la oss nå litt erkjenne det da, så gå litt derfra. Men i alle fall se at dette er jo ikke akkurat noe sånn der ren utgiftspost. Det er altså noe som er veldig, veldig fornuftig for oss alle.
Og det samme gjelder jo drift og vedlikehold. Vi må ta på alvor det at vi får opp både sykling og gåing gjennom å gjøre det bedre med en mer skikkelig drift og vedlikeholdsinnsats. Altså. Ta for eksempel nå på våren. Nå klør jo folk i fingrene etter å beina gjerne da, etter å sykle. Men vi tror ikke vi soper noe særlig for 17. mai. Det gjør vi ikke. Da har den der våryre lysta gått litt over. Da soper vi. Vi må slutte med greiene her, vet du. Vi må liksom gjøre det ordentlig når forholdene tilsier at vi skal gjøre det. Ikke når kalenderen forteller oss at vi burde ha gjort det. Der er vi litt, altså. Både vi og fylken og kommunene, altså, vi skal ikke drive og trekke alt inn over oss. Det er flere som har ansvar, men det hjelper heller ikke det. Vi må liksom bli flinkere alle sammen. Her har vi faktisk mye å gå på for å få opp sykkelandelene. Skal begynne å avslutte snart, men bare se litt mer konkret på noen av byene. Hvis vi ser på Oslo-området, så er jo utfordringsbildet omtrent sånn som vi har vært inne på felles. Så er det da sånn at hvis vi ser Oslo-området, så er det likevel det området der du, kanskje vi sier at Trondheims-området skal komme tilbake til det, der vi faktisk ser at det ikke er bare gærligheter, altså. Hvis vi tar bildet tilbake til 2004, så er det jo sånn at i Oslo så har kollektivtrafikken økt med rundt 35%. Ser vi de siste årene, det er litt avhengig av hvordan du tar tidsperspektivet, så har vi hatt nullvekst i biltrafikken i Oslo, men i 2011 så hadde vi en økning på 1,9%. Det var ikke noe bra. Men hvis du drar dette ut i en sånn 5-6 års perspektiv, så har det ikke vært så veldig stygg utvikling i Oslo. Men så skal vi ha med oss, jeg har diskutert en del med Bernt Reintan Jensen, sjef for Ruter. Kan det tenkes at vi nå begynner å nærme oss, skal vi si, toppen på kapasitetsutnyttelsen når det gjelder kollektivsystemen i Oslo og i nærområdene rundt Oslo? Svaret hans er i nærheten av å være ja. Og det er det som har gitt dette løftet, at vi faktisk har kunnet hatt en ledig kapasitet. De fleste vil kanskje si, ja, men det er jo like trangt hele tiden. Vel, altså, de frakter nå 35% flere, da. Så det kan ikke være helt sant. Noe med materiell og så videre. Men det er mye som tyder på at vi nå er i nærheten av å være der. Du må inn med mer kapasitet, les mer infrastruktur, mer materiell, for at du skal kunne fortsette denne veksten. Og på ingen måte lene deg bakover. Og så er det en annen ting som er viktig å ha med seg. Og det er det at Oslo og Akershus er antagelig, hvis vi ser litt stort på det, det området der du driver kollektivtrafikken mest effektivt, altså økonomisk effektivt. Men hvor mye koster en kollektivreisende samfunn i Oslo og Akershus? Gjennomsnittlig. Hva sa du? Det var riktig svar, skjønner du, så du kan snakke høyere. Rett svar! 10 kroner! En tier. Og gjennomsnittlig for hver posting så betaler du som bruker også om lag en tier. Men la oss henge i den samfunnstieren. Da er det sånn at skal du ha en ny kollektivreisende, så koster den 10 kroner. Det er ikke sånn at desto flere, desto billigere rent bedriftsøkonomisk. Men her ser vi igjen, kanskje litt i likhet faktisk med universell utforming, her ser vi igjen et område der flere kollektivreisende er sterkt samfunnsøkonomisk lønnsomt, men det er bedriftsøkonomiske tapsprosjekt av dimensjoner. Og det må vi også klargjøre noe med. Fordi at hvis vi da ser fremover mot 2024, ja, så regner vi altså med at vi snakker om en vekst, nødvendig vekst i kollektivtrafikken i Oslo, kanskje opp mot bortimot 100 millioner i reisende. Og da er det regnestykket behagelig enkelt, altså. I forhold til hvor mye mer penger koster det da i drift. I dette området, jo, 1 milliard i året. Og for å si det brutalt og enkelt, de penger har de ikke, altså. Der ligger også en betydelig utfordring som vi må være med å løse, og som må være en viktig del av det gruppearbeidet som dere skal etterpå. Ellers er det klart, i Oslo-området så har vi også en styring av dette med brukerfinansiering gjennom Oslo-pakke 3, som er ganske aktiv. I øyeblikket så har vi mye arbeid knyttet til hvordan skal vi nå prioritere fremover. Men det er ikke tvil om at vi her har en form som i hvert fall involverer og forplikter på en måte som jeg tror kan gå bra fremover.
ser vi litt på bergingsområdet, så er jo utfordringsbildet er jo kanskje enda tydeligere, fordi at i Bergen så er jo kollektivandelen på rundt 20%, sånn at de har jo en utfordring som er mye sterkere sett i forhold til at de starter altså med en kollektivandel som er mye lavere. Og de har noen kraftige utfordringer, ikke minst på lokal luftkvalitet. Men igjen, muligheter. Og jeg må si at jeg synes jeg ser noen tegn fra byrådet i Bergen som er bra, altså ikke minst i viljen til å organisere det arbeidet fremover, som er litt løfterike. Men igjen, det er nødvendig at vi her får noen drakraft, ikke minst i forhold til bybaneutviklingen nordover i Bergen. Trondheimsområdet, så har vi jo sett ganske formidable, men vi må løfte de resultatene litt opp, altså vi har sett ganske formidable resultat på ganske kort tid. Med en vekst i kollektivtrafikken på rundt 30%, og nedgang i biltrafikken på rundt 11%. De tallene er ikke helt sammenlignbare, for det ene er fra 2008, det andre er fra 2009. Men for illustrasjonens skyld, så hopp over det. Men i alle fall så har man fått effekter av den, skal vi si, trippelsatsingen som du ser i Trondheim. Nemlig tiltak for å redusere biltrafikken gjennom tidsdifferensierte bompengeavgifter, gjennom en styrking av kollektivtilbudet og en prisnedgang der, og gjennom tilrettelegging av infrastrukturen med kollektivfelt og ellers innretting inne i byen i forhold til å fremme kollektivtrafikk, sykling og gåing på bekostning av rett og slett bilbruk. Jeg må si jeg var litt imponert en stund over Trondheimspolitikerne som sto i den vinden også. Fordi det er alltid en sånn der fase der alle klager. Fordi det er en fase der du enda ikke har fått noen av effektene, og da har du begynt å sette inn restriksjon på biltrafikken, de klager. Og de der som skal nyte godt av en bedre kollektivtilbud, de har ikke fått det enda, så de klager. Og de som skal ha bedre når det gjelder sykler og gåing, ja, de har heller ikke fått en omlegging av gatebruken som gjør at de er fornøyd, så de klager også. Så alle klager i en periode. Men akkurat nå, etter at du liksom får dette til å rulle litt og får ut noen av effektene, så ser du at det er mye mer fornøyde trøndere altså, enn før. I hvert fall fra Trondheim. Stavanger-region, der ser vi at mye søk, hva er det som skal skje? Og det skal bli veldig spennende å følge den diskusjonen fremover, fordi at her er det mange meninger og mye meningsbryting, og det skal bli spennende å se hvor er vi kommer hen. Men tatt i betraktning at dette er de områder som vokser suverent fortest relativt sett, ja, så er man liksom på en måte i den situasjonen at man må løse noen problemer. Altså. Og det er jo på sett og vis ikke så verst motivasjon. Og dermed så er det også nødvendig å stå i nærheten og bidra til at det skjer. Det er også mange andre aktuelle by- og bypakker, og her er det jo sånn at hele den strekket vi er på nå, altså strekket fra Buskerudbyen, Vestfoldbyen, Grenland og Agdebyen, altså hele region sør er jo på mange måter en slags sammenhengende by snart, og det er sånn sett helt naturlig at region sør tar denne rollen, men ikke desto mindre prisverdig at man gjør det, altså. Fordi det er altså så viktig for denne regionens fremtid. Og hva er det vi snakker om? Jo, vi sier i NTP-forslaget at måten vi håper vi skal få dette til på, det er gjennom samhandling og forpliktende avtaler. Og da er jo bytteforholdet på mange måter veldig enkelt. Det bykommunene og de bynære kommunene, fylkeskommunene, må bidra med, det er en hensiktsmessig og samordnet arealpolitikk. Det er å organisere opp kollektivtrafikk på en best mulig og god måte. Det er å bidra til restriksjon på biltrafikk, og generere gjerne inntekter derfra til de to første, i hvert fall nesten nummer to. Det er i hovedsak oppgavene til bynære kommuner og fylkeskommunene. Når det gjelder staten, så er det kompetanse, og kompetanse det er oss dere. Og det andre er penger. Det er i dette bytteforholdet vi må få det til og få dynamikken frem. Og her må jeg si at jeg vil gjerne berømme Buskerudbyen. Arsene, jeg så deg et eller annet sted her. Hvor er det ikke da? Hva? Du pleier jo å være her. Du pleier å være synlig også. Ja, når det gjelder dette med å få arenaer for å kunne tilrettelegge dette. Ja, akkurat. Ja, men de har klart å skape arenaer, og det er veldig bra. Så kan man veldig lett si, og jeg vet jo det, at man snubler litt innimellom. Man har snublet litt her i modern tid.
i forhold til akkurat dette. Det kommer vi til å fortsette å gjøre, men det viktige er å kunne skape disse arenaene og ha denne viljen til samhandlingen, og på den måten kunne klare å komme seg videre. Jeg tror vi skal klare det. Så kan vi jo være så fordømt og si det at, ja, hva skulle alternativet være da, til å klare det? Det eksisterer nesten ikke. Men det er derfor at det er så viktig at vi klarer dette på en bra måte. Fordi at på en eller annen måte vil jo dette skje i alle fall, godt eller litt dårligere. Men her har vi altså en kjempeoppgave, og det er å sørge for at vi tilrettelegger for mulighetene, og tilrettelegger for en god styring. Vi har i NTP-sammenheng sagt at vi må legge opp en litt sånn langsiktig, permanent styringsmodell, kanskje i nærheten av Oslopakke 3, der vi altså bringer alle ansvarlige aktører rundt et bord. Vi har jo diskutert for eksempel, er dagens forvaltningsmodell med kommuner, fylkeskommuner og så videre, og dagens oppgavedeling når det gjelder kollektivtransport og you name it, og ansvar for gang og sykling og så videre, er den hensiktsmessig? Nå har vi svart for så vidt ganske enkelt på det spørsmålet, og svaret er nei. Det er ganske åpenbart, men vi har jo ikke forsket lenge i det. Men så har vi stilt oss spørsmålet, makter vi å forandre på det av hensyn til å kunne håndtere trafikkutfordringene i by- og bynære områder? Og da kan du like gjerne stille deg spørsmålet, makter du å forandre på det hele tatt? Det ser ikke sånn ut. Fordi at kommunegrensene, det er jo folk enormt glad i, hvis du har tenkt å forandre på dem, for øvrig gir i bengen, men når du har tenkt å forandre på dem, er veldig glad i dem. Så at liksom, det er en strategi som er veldig tung i hvert fall. Og så, kanskje veldig så viktig, så har vi stilt oss spørsmålet, jeg har sett at vi da klarte å finne en forvaltningsstruktur som er hensiktsmessig i forhold til disse oppgavene som vi her snakker om. Er den forvaltningsstrukturen da forventelig hensiktsmessig i forhold til andre oppgaver? Og det er jo ikke sikkert. Sannsynligvis ikke. Og vi kan jo ikke ha en sånn forvaltningsstruktur som liksom forandres med oppgaven. Og da slo vi helt rundt og sa, vel, da baserer vi oss på dagens forvaltningsstruktur og spør, hvordan kan vi da innrette oss for at vi da på en hensiktsmessig måte kan håndtere disse spørsmålene innenfor og med den dagens forvaltningsstruktur, med de demokratiske organene som ligger der i en samhandling med staten. Det er egentlig det vi prøver å legge et slags grunnlag for. Men så innser vi at det vi har gjort her i forslagsform, og der vi er nå, ja, så er vi liksom bare på knapt nok på reisverkstadiet i husbyggingen. Altså. Det er nærmest litt sånn på grunnmurstadiet. Sånn at vi er veldig avhengige av, og jeg er veldig glad for at dere da har tatt på en måte ballen nå og begynner å utvikle tenkingen på hvordan er det man da skal innrette dette reisverket, og etter hvert få litt andre deler som gjør at huset blir bolig. Det er liksom det jeg opplever at man gjør her, og det er jeg kjempeglad for. Fordi at nå kan jeg stå her og predike disse avtalene, og alle nikker og er ganske fornøyd med det. Men det er ikke så veldig lenge til at jeg blir avkrevd et svar på ja, hvordan vil du gjøre det? Og det trenger jeg masse hjelp til. Og det er vel i den grunnen, det er en hjelp jeg regner med å få av dere nå. Men jeg håper også at dette her er en slags fundament og en inspirasjon til å nettopp gå løs på den jobben. Med de enorme utfordringene vi har også. Og der jeg vil bedre nærmest om å være litt sånn apostel, eller kall det hva du vil, i forhold til utfordringsbildet. Jeg er så enormt opptatt at vi klarer å feste det utfordringsbildet med befolkningsveksten og hva som skjer der. Fordi at det er en nødvendighet for at vi skal få alle rundt oss til å ta denne utfordringen alvorlig og bruke de arbeidsredskapene som vi klarer å skape og som vi da kommer til å klare å skape. Det vet jeg vi gjør, for her er det massevis av dyktige folk og vi har et grunnlag å begynne på. Men en viktig jobb. Så med det, takk for meg og veldig lykke til med de dagene som dere skal ha her, eller i dag i morgen.